Hjertelig velkommen til Spania. I dag er jeg helt ute på jordet, men kanskje ikke helt, fordi rett oppi bakken her så ligger nemlig fabrikken til Baulas, og vi skal i dag ut og prøvekjøre en buss vi aldri har kjørt før på YouTube. Og jeg håper at du vil klikke på knappen der nede. Den heter abonner, og da får du med deg denne filmen og alt annet vi lager i fremtiden. Dette er Baulas Glory. Da må jeg få ønske hjertelig velkommen ombord i denne her helt nye Baulas Glory. Og nå tenkte jeg bare vise dere litt grann av sjåførplassen før vi hiver oss ut på de spanske landeveier. Og det er deilig å være i Spania også, dere. Det er november, har bare t-skjorte på meg. Koser meg fælt. Når det kommer til setet, så kan du justere det ganske godt. Du kan sette deg ganske langt bak, og du har ganske god plass her. Så jeg må faktisk dra fram setet for å sette meg komfortabelt. Vi har et setebelte her til min venstre, og så er det en fantastisk opplevelse å sitte her med en førerdør til min venstre. Det er virkelig noe jeg verdsetter. Ikke bare er det nødutgang, men du har også en god mulighet til å komme raskt inn og ut av bussen når du skal hjelpe passasjerer med blant annet bagasje. Nede til venstre så har vi en bryter som gjør at jeg kan justere rattet. Holder inn den, og så har jeg litt justeringsmuligheter å gå på. Jeg kunne godt tenkt meg litt mer justeringsmuligheter. Det er nok noe som kan være en forbedringspotensial på denne bussen her. Jeg får ikke lagt rattet helt sånn som jeg vil ha det, men justere setet og plassere rattet sånn at du sitter komfortabelt, så er du egentlig klar til å kjøre. Så ser vi her at vi har digitale speil. Vi har en stor, fin vidvinkel nederst på speilene, og så har vi et normalt stående speil øverst på speilene. Vi har også et ekstra vidvinkelspeil her til høyre, som gjør at du ser alt som er til din side, så du eliminerer enda mer dødvinkler. Og så er det også markerte streker på skjermen, litt for å indikere hvor du har bakende, dør og midtdel. Og så må jeg si at å sitte her nede er ganske fascinerende, for du har en enorm kapasitet. Bak meg så har jeg et sete, jeg har et sete for guiden, og det kan til og med snurres rundt. Så nå har Tom fått en perfekt stol å sitte og filme i, for han kan nemlig vri den mot meg. Men nå er jeg virkelig spent. Bussen har gått 398 kilometer. La oss bikke de 400 første. Jeg er Arne Johan Fossum, så jeg driver Arne Johans bussreiser. Startet i 1990 med første bussen, da var jeg 23. Så nå er vi på Baulas i Spania og henter buss nummer 8. Driver stort sett med katalogreiser og gruppereiser. Mest katalog, et egen turkatalog. Henter nå Baulas nummer 2 etter 4 seterer og 2 fanhol. Kundegruppen er stort sett pensjonister og foreninger og individuelle da, på katalogturene, og så er det litt andre ungdomsgrupper og sånt ved siden av. Jeg har bestilt en ny Baulas Glory, en halvannendekker. Jeg har hatt den forrige 5 år og vært kjempefornøyd både med drivlinja fra MAN og påbygget fra Baulas. Jeg har blitt veldig glad i førerplassen, hvor du sitter litt skjerma, og har jo en høy komfort på bilen med 1 meter mellom setene oppe. Så det er jo 50 seter på 14 meter. Putta på masse ekstrautstyr. Når man driver for seg selv, så er det jo stadig noen nye duppeditter en synes er kjekt å ha. Så da setter vi bussen i gir, drar av håndbrekket, sitter på bakveggen her til venstre, og så kjører vi Baulas Glory. Førsteinntrykket av førerplassen er jo veldig annerledes enn hva jeg er vant til. Dette er faktisk første gang, tror jeg, at jeg testkjører en halvannendekkerbuss. Og det er noe med at det er ikke en dobbeltdekker, det er ikke en vanlig buss. Du sitter nede, du sitter alene, du har et stort og fint område helt for deg selv.
og det er altså så behagelig å sitte her nede helt alene og kose seg og kjøre. Men det jeg merker er at jeg sitter jo helt nede i bakken. Det føles ut som at jeg subber rumpa ned i hvert gruskorn som ligger her i asfalten. Dette her er en artig opplevelse og en aldri så liten vanesak. Men det skal jeg nok bli vant til i løpet av de neste få kilometerne. Vi kjører nå en buss som er 13,9 meter lang og som har 53 seter totalt. Oppe er det 50 seter, her nede er det 3. Bussen har en drivlinje fra MAN, den yter 510 hestekrefter, og jeg kjenner det, nå kjører vi oppover bakkene. Den sparker godt ifra seg og girer behagelig med den fine girkassen til MAN. Og girkassen er en komfortabel 12-trinns girkasse som er en MAN Tipmatic, som da er basert på ZF sin Traxxon. Å sitte her fremme er en god og fin opplevelse. Nå sitter jeg altså og kjører oppover fjellsidene i en dal her i Spania. Og jeg må si at rattet er komfortabelt og godt å bruke. Det er motstand i rattet. Det er ikke sånn som andre bussleverandører som har ganske lette rattfunksjoner. Her er det motstand, og det er ingen dødgang i rattet. Dashbordet, det er ryddig og oversiktlig, og vi har knapper her fremme fra Baulas som ikke jeg er vant til å bruke, fordi jeg aldri har kjørt en Baulas før. Men vi har også de originale MAN-knappene her nede til venstre. Der har du hev- og senkfunksjoner og sånne ting. Og så har du lysbryter og alt sånt. Det er fra Baulas selv. Girvelgeren er på en switch her fremme. Lyset er på en tilsvarende switch på andre siden av dashet. Og så har vi en tankmåler her, og den synes jeg er tatt fra 1974. Men utover det så er det et moderne og fint føremiljø. Vi har en blå ramme her med Baulas-logo. Der har vi også indikasjoner på om du har åpne dører eller luker eller annet. Vi har klimakontroll her til min høyre. Jeg har en navigasjon som fungerer fint. Vi har et Bosch-system som jeg har uttrykt min vrede for utallige ganger før. Den er også her inne, og en Webasto her til venstre. Og så har vi da det vanlige MAN-displayet som du finner for eksempel i en MAN Lion Coach. Men en ting jeg må si, det er veldig stille og behagelig her fremme. Det er ikke en lyd i bussen foruten om han som sitter og plaprer her fremme i førersetet. Det er altså så stille og behagelig, og du får en distanse da til passasjerene som sitter oppe. Og her har du altså en meter avstand mellom setene, og vi skal ta en tur opp etterpå og se på dem. Det er en komfortabel opplevelse å sitte her og kjøre. Jeg synes bussen holder sporene sine godt, den beveger seg fint i terrenget. Nå har jeg ikke pushet den veldig, det er jo en helt ny buss. Eieren av bussen har ikke kjørt den en gang, men jeg kjenner det at den ligger godt i veibanen. Den krenger ikke noe spesielt. Den har en fin bakkekontakt. Den her skal gå mye på Europa på påmeldingsturer og sånne ting. Så dette her kommer til å bli en god opplevelse for turister hos Arne Johan i fremtiden. Velkommen ombord i passasjerkupéen til denne her fantastiske bussen. Og her har jeg faktisk mulighet til å invitere til julebord mellom setene. Det er over en meters avstand fra seterygg til neste seterygg. Dette her er noe jeg virkelig kan trives med. Her har vi bord, litt sånn som på fly. Du kan trekke det her tilbake, skyv det bare opp og ferdig med saken. Jeg synes kanskje det virker litt plastikkaktig. Det kan hende at noen av disse delene her kommer til å gå i stykker etter hvert, men ideen er veldig fin. 2 USB-kabler på hvert eneste sete. Flotte tredetaljer krummer seg fint inn i håndtakene på setet foran. Vi har et nett hvor jeg kan legge fra meg telefoner eller flasker eller hva du vil ha. Fotstøtte, armlene. Og så har vi også individuell nakkestøtte hvor du kan vri inn sidene. Her sitter du veldig, veldig godt. Stort, fint vindu. Jeg har et panel i taket over meg. Vi har lys, leselys, stoppknapp hvis du vil av. Og så er det jo da også hattehylle. Den kunne han valgt å pakke inn med luke. Han har valgt å ha den åpen her i bussen. Det er LED-lys i hele taket. Og så har du da glasstak der det er mulig. Men aircondition-anlegget er ganske stort, og det tar en del plass her i taket. Godt utstrekke beina. Jeg legger setet godt tilbake. Nå kunne jeg sitte her helt til Norge.
Skal jeg bare begynne? Velkommen til mitt tekniske hjørne. Bak meg så står buss nummer 2 av Baulas i Norge. Det er igjen samme kunde som får bussen, og jeg har litt lyst til å vise deg på denne bussen her hva vi har av tekniske løsninger. Bli med. Så her har vi inngangen til bussen. En dobbeltdør som gir plass til en hel mengde arbeidere. Eller du kan ha passasjerseter her. Du kan ha 3 seter bak føreren, og du kan ha guidestol, eller du kan ha skinner i gulvet hvor du kan ha en rullestol. Og du kan også montere rampe her fremme. En løsning som vi har sett mange ganger før, og som vi skulle gjerne sett enda mer av på ekspressbussmarkedet. I tillegg så har du trappen opp her. Du har på denne bussen også digitale speil, så du har ikke noe å slå hodet i lenger. Og de speilene er også utviklet for at du skal ha enda mer vidvinkel, så du har mindre blindsoner. Så de har klasse 4 og klasse 7 digitale speil på denne bussen. På siden her så har vi egentlig 2 luker. Den ene luka her, den er jo bare for å komme til nødbryteren, altså for å ta lufta på døra. Men her har du en luke til, som du normalt sett kunne ha studd litt av dine ting som sjåfør. Men her står det et kjøleskap som da du kommer til i trappa med å trekke ut en skuff. Men bare se på den enorme plassen her. Her kan du rett og slett flytte inn. Det er på størrelse med en leilighet i Oslo. Så her er lukene pneumatiske, det vil si at de går opp automatisk, lukker seg automatisk. Og det er en liten forsinkelse på det, sånn at du kan rekke å komme ut som sjåfør etter du har trykket på bryteren. I tillegg så har du en knapp her inne hvor du kan trykke, og så lukker han seg selv automatisk ned. En ting som er litt unikt med denne her bussen her, det er at du har et ventilasjonssystem som er innebygd i gulvet. Det vil si at den drar lufta ut fra kupeen, trekker den bortover her, og så ned i en tube, og ut med den. Dermed så kan du skifte ut luften hele tiden mens du reiser. I tillegg så er det jo filter på denne bussen her, som skal stoppe bakterier og virus fra å flyte rundt i lufta. Så det her er jo utviklet for at vi skal ha det så trygt og godt som mulig på tur. Her har vi en luke som vi sjeldent åpner. Her er det jo tilgang på toalettrommet. I tillegg så har du påfyllingsslanger til vann, både for kjøkken og toalett. I denne bussen så er tankene fastmontert, så du kan ikke trille med deg en tank med vann til kjøkkenet, men alt er innebygd her. I tillegg så har vi midtdør, og dette her er jo en halvandedekker som vil si at du sitter ganske høyt. Men på denne bussen her så har de dratt ned midtgangen, så du har en høyde som minner om en normal golfbuss. Så du har ikke så mange trinnene opp her før du er inne i bussen. Jeg har allerede snakket om denne enorme bagasjeplassen i denne bussen her, men vi har mer her. Den er gjennomgående luke her. Denne rommet her er jo egentlig valgfritt. Du kan ha mindre tank på bussen hvis du ønsker det, eller du kan ha her på denne har vi 850 liter dieseltank, som da dekkes gjennom hele bussens bredde, og har påfylling på begge sider. Litt minus er det at du må åpne hele luka for å tanke bussen. Jeg skulle ønske de hadde bare en liten påfyllingsluke. Rommet bak meg, her har vi 24 volts batteriene, du har sikring og du har styringsenheter. I tillegg så har du NATO-kontakt, og du har en hovedstrømsbryter som du egentlig sjelden får bruk for, men det er greit å vite hvor det er henne. Jeg har litt lyst å vise dere hjertet av denne bussen her. Dette her er jo buss som er bygd på M1-chassis, og du har en M1-maskin her på 510 hestekrefter. Du ser at alt er riktig plassert. Du kommer lett til hvis du må bytte reimhjul. Du kommer greit til for å sjekke kjølvæskenivå og oljevæskenivå på de komponentene som trenger det. I tillegg så har du lett tilgang på å bytte luftfilter. Du har også en indikator som sier det når du bør bytte filter. Her har du tilhengerfeste. Det er ikke så ofte du ser turbusser med tilhenger, men fra tid til annen så har man bruk for det. Og her har du en 50 mm kobling, og du har en kontakt for å koble lys til hengeren. Vi må ha den opp. Den er viktig. Så har vi kommet til førersiden. Her ser du, her har vi åpnet alt sammen. Vi kan starte her bak. Vi har AdBlue-tanken. I tillegg så har vi en dieselvarmer her. Vi har dieseltanken som jeg nevnte var 850 liter. Påfylling begge sider. I tillegg så har vi dobbelt så stort slukkesystem i denne bussen her enn det vi ser på mange andre europeiske leverandører. Men det er fordi at vi har litt strengere krav oppe i Norden. Se her! Her kan vi strekke beina. Vi har sovekupé i denne bussen her, og den er faktisk ganske praktisk. De har løftet den opp, som du ser, fra gulvhøyde. Her nede så har kundene klaget litt på at det blir kaldt, det trekker litt. De har valgt å legge den opp her, i tillegg så har de valgt å isolere ekstra tykt her, så at du skal ha mulighet til å kunne sove ganske godt. Det er ikke så ofte du bruker det, men
Ja, har du 45 minutters pause, så er det greit å slenge seg litt der. Legg merke til, du har faktisk reservehjul i denne bussen her. Her må vi ha, jeg mener på det, markedets største sideluke, som også er pneumatisk styrt, åpner og lukkes automatisk. Legg merke til, du har reservehjul i denne bussen her. Og det er det at i enkelte land som denne bussen kommer til å gå i, så er det faktisk krav til reservehjul. For eksempel i Østerrike. Det hjelper ikke å si det at ok, jeg bare ringer og får hjelp langs veien. Du skal ha det fysisk med. Å stå og skru hjul og skifte hjul på en buss, det er ikke noe du gjør lenger. Men regler er regler. I tillegg så har vi altså enormt med plass. Vi har stoppekloss til hjulet, og vi har tilgang på styrenheter og sikringer. Og det er veldig enkelt for denne bussen her. Du svinger det rett ned på denne måten her. Lett å komme til, og så ligger det bruksanvisning og forklaring på hvor alle sikringer og koblinger er. Så har vi kommet til siste sideluke. Her kan du legge dine private ting. I tillegg så har du mulighet til å tanke spylevæske. Og legg merke til en ting som jeg liker med denne bussen her. Det er førerdør. Og det vil si det at du har mulighet til å snike det ut før alle andre. Du får tid til å begynne å losse eller laste bussen. Og i tillegg, det er en nødutgang. Dette var mitt tekniske hjørne, og jeg har sett meg ut noen fine veier her i området, så jeg hadde lyst til å fortsette denne her kjøreturen vår. Så vi tar noen kilometer til. Dette her er en buss som er håndlaget på en familieeid bedrift i Spania. Baulas er en familiegenerasjonsbedrift som har holdt på siden 30-tallet og har etablert seg inn i dalene her i Spania hvor det var mye treverk, sånn at de kunne bygge busser med godt og stabilt treverk. Dette håndarbeidet har de tatt med seg til dagens bussproduksjon. De lager altså bussen akkurat slik som du ønsker. En normal Glory ville hatt 3 seter bak meg som fører. Her så har han valgt å sette inn ett sete og et skap. Her fremme i front så har du tatt ut skiltkasse og satt inn en LED-bar for å få et kjempegodt lys i mørket og på vintertid. Og nå skal vi kjøre inn i en tunnel. Nå blir det litt mørkt for dere, men nå skal vi se hvordan speilene reagerer på det når vi skifter fra lyst til mørkt. Ja, da gikk speilene rett over i nattmodus. Vi har ikke mistet noe lys, og dette her fungerte veldig, veldig fint. Men en ting jeg merket meg med speilene når vi gikk inn i en mørk modus, var at de begynte å lagge litt. Det ble litt for få bilder i sekundene, men akkurat det reagerte jeg på når du kom inn i mørket. Nei, jeg har vært veldig glad i Boilas. Og så et av hovedargumentene er jo førerdør. Så de har jo mye regler som skal omhandle busstransporten, men at alle går bort fra førerdør synes jeg er litt stusslig. Jeg har jo hatt førerdør nå siden 98, når jeg kjøpte den 317 HDH-en jeg hadde. Og jeg har blitt veldig vant til å gå ut på venstre side, så da føles det litt stusslig om å gå i kø når du skal ut og inn av bussen ellers, når du kjører en vanlig bil. Jeg merker det i Norge nå, vi har jo hatt 3 trange år nå. Nå virker det som det løsner litt, og det er jo solgt mye turbuss, eller blitt mye færre turbusser i Norge de senere årene. Akkurat nå kommer jeg vel til å beholde den jeg har litt grann til, og har vært så heldig at jeg har fått en som kan kjøre. Så det er vel det største argumentet for å ha en bil til, at den har en jeg kan stole på i dag. Så buss er ikke så vanskelig, men sjåfører er jo verre. Ja, så jeg har jo ikke noe grunn til å ikke kunne anbefale Boilas til andre, med både god oppfølging og et produkt jeg har vært veldig fornøyd med. Og er du litt individualist, så har det jo gode muligheter til å få til her nede. For jeg sier jo at det er ikke noe problem hvis du spør om noe. Så det er jo veldig enkelt for en liten en som meg. For å oppsummere en Baulas Glory, så må jeg si at det er en synd og en skam at ikke det finnes flere av disse her bussene på norske veier. Tenk at det kun finnes én norsk bussoperatør som har valgt å importere en sånn her buss til Norge, nå ganger 2. Og det er jo også et godt tegn når en busseier velger å kjøpe en til
av det samme produktet som man allerede har hatt, og er fornøyd. Det skiller seg ut, passasjeren er fornøyd, og selv som sjåfør så sitter du veldig godt og behagelig. Du har ditt eget område, du har god bagasjeplass, du har kjøleskap, du har sittekomfort for passasjerer. Her har du alt du trenger for en optimal turbussopplevelse. Jeg synes bussen er utrolig stille, ikke noe bråk, ikke noe vibrasjon, men det jeg reagerte på var at det kom en del støy i bussen når vi kom opp i 85 km i timen, og det trakk litt grann inn ifra sjåførdøren. Men Baulas kjempespennende prosjekt. Håper og tror at vi kan se mer av dette her i Norge. Så ønsker vi Arne Johan all hell og lykke med denne her bussen i fremtiden. Tusen takk for at du så filmen her i dag, og om du liker det du ser, så klikk på knappen her nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss, på en annen plass. Ha en god dag.